Jeg bare Hovland, velkommen. Veldig bra. Hjertelig takk, Trond. Ja, tusen takk for introduksjonen, Jenny. Nå ser jeg kun min egen slide her, sant? Så jeg håper at dere ser det bra, dere også. Det gjør vi. Ok. Så velkommen til dette fine møtet om digitalisering av infrastrukturen, som er åpenbart en hjertesak for ITS Norge. Så jeg er ikke helt sikker på om jeg treffer spikeren på hodet på alle som er til stede nå. Jeg så over listen nettopp i sted over deltakere. De som ikke kjenner ITS Norway eller ITS Norway, så ber jeg dere gå og sjekke det på nettet, for jeg kommer ikke til å rekke å ha introduksjon til selve foreningen. Så det som jeg gjør nå er at jeg prøver å snakke igjennom litt grann om hvorfor dette er viktig for ITS Norge, og hvor vi ser veien gå videre, og litt om utfordringsbildet. Og noen av de vil være ganske spot on på det temaet som er hovedtemaet i dag. Andre ting vil peke litt i andre retninger, eller litt lenger inn i fremtiden. I alle fall er det sånn at status i Norge i øyeblikket på autonome og semi-autonome eller automatiske kjøretøy er sånn røffelig på det bildet her. De små minibussene som vi får høre mer om senere, er det nå 6 operative ruter på i Norge. Samtidig er det begynt med selvkjørende og autonome kostemaskiner, Yara Birkeland, som dere alle kjenner til, og brøytesystemer på flyplasser også, som alle sammen skal være automatiske eller autonome på et eller annet tidspunkt i fremtiden, og noen er allerede kommet godt i gang her. Alle disse som vi ser på bildet her, de vil trenge en geometri og et kart som er nøyaktig og som er kjent på forhånd for å kunne operere. Det er en del av utfordringene for, og barrierene for automatiske kjøretøy når de skal være i fri flukt, er at selve grunninfrastrukturen må være kjent, eller så må de kunne skaffe seg den informasjonen mens de kjører. Jeg prøver å komme inn på begge deler litt samtidig. Selv om dette er et fenomen som finnes i alle transportformene, både sjø, vei, bane og luft, så tar vi eksempelet fra veisektoren i dette foredraget her stort sett. Det er mange måter å bli automatisk på. De 3 første her er kanskje de vanligste. Dette med at førerstøttesystemene gjør oss komfortable med at du holder avstand til bil foran og du følger feltet selv om det svinger. Og dermed gir deg et inntrykk av selvkjøring. Så det er de biler som snakker med veitrafikksentralen og med hverandre og med utstyr langs veien som ligger innenfor området CITS, som er under utvikling overalt i verden, og som også det kommer et eget direktiv for å styre. Det tredje er kanskje det som disse små bussene er mer i tråd med, og som også Tesla på et vis bruker, og det at de klarer seg ganske langt uten å snakke med noen som helst mens de kjører. Men de får selvfølgelig kartet lastet ned før de kjører. Og kanskje en kombinasjon av disse 3 temaene målet, og i alle fall det ble mange nok til at de kan dele informasjon, så ble det i alle fall en del av virkeligheten alle disse 3 hovedformene for utviklingstrekk. Jeg ser jeg bruker autonome her, men jeg mener det er helt sikkert automatiske systemer også. Det er litt grann definisjonsproblemer der akkurat i øyeblikket, internasjonalt og nasjonalt. Disse hype-kurvene fra Gardner Group er sikkert mange som har sett etter hvert. Her har vi fra 2018 og 2019, der Gardner målte den faktiske hypen i forhold til automatiske kjøretøy på nivå 4 og nivå 5. Vi ser at mellom nivå 4 og vi ser mellom 2018 og 2019 at det er en viss fremgang, og at nå i 2019 så var autonome kjøretøy på nivå 5 kommet ganske mye høyere opp på høykurven, mens 4 var på vei ned i dumpen på et vis da. Før denne kurven flater ut, så går det kanskje 10-15 år, sånn at det er ganske lange drag igjen før disse kommer opp på et plateau der de blir vanlige. Og det skal vi se nå på 2020-målingene, så har ikke Gardner målt automatiske eller autonome kjøretøy, men de har målt
disse som var på nummer to i min første slide, altså dette med connected kjøretøy, altså CITS-baserte kjøretøy, og så har de sett på kunstig intelligens, som begge på et vis er med og dytter denne utviklingen videre. Og her ser vi at vi allerede er nede i dumpen på begge to, på de mest fremoverlente teknologiene. Men fremdeles er det stykket igjen til vi kommer opp på et produktivitetsnivå som er helt til høyre på disse grafene. Så det er enda tid til å gjøre en ganske skikkelig jobb her før dette her blir produksjonsutstyr, og der vi ser det i utrullet og kanskje som den dominerende transportformen i fremtiden. Det går kanskje 10-20 år enda. Derfor er jeg helt sikkert feil, men uansett i den retningen vi tenker at det går. Dette er et bilde som jeg har knabbet litt av her og der, blant annet fra Knut Jetlund, som jeg tror også er med i forsamlingen. Og til høyre på dette bildet her så ser vi at bilene kan si fanger opp kartet mens de kjører. De har kontakt med gatesensorer, de deler kart og data, men samtidig får de fra den øvre boble der oppe, som kan være her eller TomTom eller andre, så får de informasjon både om grunnkartet som er nederst i den stekken til venstre, eller de får på data som endrer seg sjeldent, men som dog endrer seg. Og så går du lenger opp i stekken, så kommer du helt ned til at bilene reagerer på sekunder når det kommer fotgjenger ut i veien for dem, eller andre ting. Alle disse kartbildene som er i stekken til venstre skal formidles og blandes med kartdata som finnes i bilene, og bli til en høyere verdi på bilene, sånn at de kan kjøre trygt. Da får de i seg alle fartsgrensene, alle trafikkregler, alle hendelser som betyr noe for kjøretøyene rundt seg. Så vi ser at dess høyere opp det kommer i stekken, dess mer nøyaktig må kartet være. Det er ikke nok at det er en meter mellom to fotgjengere. Det er centimeter vi snakker om som må være på dette nivået her. Så fortuskanter og alt som er digitalt mulig å få ned på centimeternivå, vil etter hvert komme dit. Og det er i alle fall et slags innebygget krav i det arbeidet vi gjør for å komme dit. Dette er et bilde som sikkert noen av dere kjenner igjen. Oppe til venstre så har vi en bygningstegning av et veinett, altså Building Information Model, oppe til venstre, som er da en 3D-tegning der dataene allerede er helt nøyaktige på millimeternivå. Til høyre har vi en punktsky, som er et bilde som er knabbet fra kartverket, som er på et vis en annen måte å måle opp det samme på. Der ikke det finnes BIM-data, der må du kanskje måle det opp på nytt igjen med laser, og da får du tilsvarende nøyaktighet. Til forskjell fra det venstre bildet, så har ikke det høyre kunnskap om hva som er på et vis inni disse elementene. Så det er litt mer sånn, i hermetegn, dumme elementer vi ser i det høyre bildet. Mens i det venstre bildet, der BIM ligger til grunn, der kan metalltypen i rekkverkene være. Der kan det være mye mer data om hvert enkelt objekt kan være knyttet til det bildet. Det kan det også nede til høyre, i selve kartet. Der kan være knyttet sammen med veivesenet, og dermed kan du berike det kartet med ekte data som har data om hvert enkelt objekt på et veldig detaljert nivå. Og til venstre er et bilde som er tatt ut av kjøretøyet som har kjørt noen strekninger kanskje mange tusen ganger, og da danner det seg også et ganske nøyaktig kart. På mange måter så er det blandingen av disse kartene, eller vektingen av disse kartene her, som på et eller annet tidspunkt blir til det som man trenger i fremtiden. Og da snakker man veldig fort om en digital infrastruktur. Og dette her er ITS Norge sitt forsøk på å lage en stack av hva som inngår i en digital infrastruktur. Og her er vei-eksempelet. Og vi har også tatt et eksempel der standardisering er i fokus, mens det kunne også vært et bilde der vi hadde dataflyt, listene som skjer rundt lagene, eller hvilke actors som jobber. Men nå har vi tatt dette bildet her. Og da ser vi i bunn, så har vi den digitale beskrivelsen av den fysiske infrastrukturen, altså et navigerbart nettverk. Og så helt nederst, der ser vi den streken som er da veien, den svarte streken.
oppå den digitale beskrivelsen, sant, der kan vi legge kjøreinstruksjoner som det som skal til for å navigere på dette nettverket her. Altså at du kan komme deg fra A til B gjennom et nettverk. Under så er det mer hvordan nettverket tar seg ut. Så det er egentlig to forskjellige. Det øverste av de to nederste der har trafikkregler i seg blant annet også. Og så når man beveger seg oppover i stekken, så får man selvfølgelig koblingen mellom bruken av veinettet. Så da er vi kanskje på de to øverste nivåene i den stekken vi så på den sliden som var litt før her. Der vi har standarder som sikrer at data kan formidles fra veikantutstyr og inn i bilene. Og helt på toppen så har vi operasjonene, altså der bussene og taxien og alt mulig går. Og der du har betaling for tjenester og alt mulig. Der er enda et annet sett med standarder som virker inn. Tilsammen så gjør denne stekken her at du har en slags digital tvilling av det som skjer på selve veinettet. Og sånne stekker kan man bygge opp da i alle modiene, alle transportformene. Her er alle de tatt med. Her har vi til venstre har vi kyst- og sjøtrafikk, og så har vi vei som vi så på den forrige sliden etter den. Og så har vi tognettverkene eller banenettverkene, og til slutt så har vi luftnettverkene. Dette er selvfølgelig en superforenkling av virkeligheten, men likevel så er det sånne digitale infrastrukturer tilgjengelig for alle modiene. Og når du skal koble dette sammen for å lage sømløse reiser og mobility as a service og den typen tjenester, eller gods som skal finne veien selv gjennom et nettverk av transportører, så har vi altså det fysiske internettet med pakkene som finner veien selv, så trenger vi den digitale infrastrukturen for alle disse transportformene. Og ikke nok med det. Vi trenger også å se på stoppeplassene, altså holdeplassene og terminalene og havnene og stasjonene som er mellom disse. Og vi trenger å se på de også som små infrastrukturer som også må digitaliseres for å komme videre. Her ser vi igjen de røde ringene som streker, der vi har banenettverket øverst, der vi har buss- og tognettverk oppå, og der vi også har overgang til flyplasser helt til høyre oppe. Dette er fra et prosjekt som vi søker om i øyeblikket i EU, som heter Orkestra, der flyplassen og Milano sentral rundt Milano er på et vis i fokus, og i Norge har vi helt tilsvarende gods- og pakketransporten som er i fokus, og der vi har Herøya Industripark som den røde. Så allerede nå så har vi begynt å tenke hvordan vi skal bygge opp de digitale infrastrukturene som støtter på et vis bruken av selve terminal- og stoppeplassene, stasjonene, havner og den typen ting. Men vi er kommet veldig kort på dette området ennå. Dette peker selvfølgelig litt utover dette prosjektet, eller den digitale infrastrukturen vi skal snakke om. Men alle sammen hører til et fremtidsbilde på dette området her, og mye av dette må løses før du kan lage operative systemer. Heldigvis så får vi av KPMG vite at vi ligger veldig godt an, og Norge er på tredjeplass på en liste over land som er tilrettelagt for automatiske kjøretøy, eller autonome kjøretøy. Dette skylder selvfølgelig at vi har en høy andel av elektriske kjøretøy, at vi har gjort alle pilotene som Ruter og Columbus og Braker og andre har gjort allerede. Men ikke minst fordi vi har et ganske moden kartverk og et godt samarbeid mellom etatene i Norge. Så det arbeidet som vi gjør i samarbeidsånd i Norge slår ut på denne typen indekser. Så jeg tenkte at dette kunne tjene til en innledning for dagen. Og så takker jeg for meg med denne presentasjonen her. Flott. Hjertelig takk, Trond. Dette er en perfekt innledning og en holistisk syn på hvor vi vil i dette fagwebinaret. Men jeg introduserer da Reidun Kittelsrud og bare påminner bare om dere skulle ha, hvis dere skulle ha spørsmål, så ta det i chatten. Reidun, ordet er ditt. Vær så god. Takk for det. Først takk til dere, Jenny og Trond, som legger til rette for det webinaret her. Kartverket har jo vært medlem i ITS Norge noen år nå, og vi har veldig stor nytte av det nettverket for samarbeid, og ikke minst arena for kunnskapsbygging. Så får vi se om vi kan bidra med noe inn i det i dag.
Selv er jeg ikke så godt inne på den digitale infrastrukturen her på bygda jeg bor, så jeg må nesten dele presentasjonen og da slå av kamera. Så da skal jeg dele den her. Skal vi se. Helt i orden, Eirine. Takk for de fine ordene. Skal vi se. Og der kom ikke delingen. Skal vi se. En gang til. Men ja. Sånn. Det er en rundgang der, skal vi se. Vi ser ikke gjennom presentasjonen, så den er... Prøver meg faktisk her. Det er alltid så interessant når man gjør en test for sånne webinarer. Så ja. Nå ser vi det. Nå ser jeg det. Bra. Jeg har noen års fartstid i kartverket, men den rollen jeg nå har som fagdirektør for FoU og innovasjon er ny av året og en konsekvens at vi opplever en rivende utvikling på teknologiområdet, som gir oss muligheter for å samle, bearbeide og dele stedfestet data på nye måter. Og ikke minst skaper nye brukerbehov, som ikke kan løses innenfor ett fagområde alene, men krever samarbeid på tvers, og i enda større grad enn før med eksterne partnere, både på privat og offentlig side. For dere som ikke kjenner kartverket, så skal jeg ikke gå i detalj på alle fagområder. Det kan dere lese på kartverket.no, for temaet i dag det handler litt om hvorfor ITS-området er viktig for oss, og noen tanker om hvordan det kan være med å forme framtidens geografiske infrastruktur, som er en rimelig viktig komponent, mener vi da, inni den helhetlige digitale infrastrukturen som Trond har snakket om innledningsvis. Så håper jeg at det skaper litt engasjement, og at dere kan kaste dere innpå med noen innspill og spørsmål etter hvert. Mot slutten, hvor det har satt av tid til det. Jobben vår er å sørge for oppdatert kart- og eiendomsinformasjon som grunnlag for verdiskaping og utvikling. Og kartverket har eksistert i snart 250 år, er faktisk den eldste tekniske etaten som er i drift. Det er vel ikke mulig at vi hadde overlevd uten at det var en viss grad av innovasjon i omløp. Fra en start med krevende feltarbeid for å måle opp landet, sirlig loggføring og tegning av kart for hånd, så har vi gått trinnet til å utnytte blant annet flyborn scanning, satellitteknologi, multistråle ekkolodd for datafangst. Vi leverer ikke lenger papirkart, hverken for land eller sjø, men en oppfattende infrastruktur nå for å samle og dele stedfestet data, sånn at vi og andre kan bygge og levere gode tjenester til offentlig og privat bruk. Så kan du jo spørre deg, da er ikke landet ferdig kartlagt snart? Nei, veier og infrastruktur endres kontinuerlig. Hus bygges og rives, eiendommer skifter eiere, landet heves og forskyves. Men det aller viktigste er kanskje at ettersom ny teknologi tas i bruk i samfunnet rundt oss, så øker brukernes krav og forventning til mer data, mer detaljert og mer nøyaktig, raskere og enklere tilgjengelig. Og der er ikke minst ITS-industrien den driver bak. Strategiene som regjeringen har lagt for oss prioriterer bedre og sammenhengende tjenester. De peker på behov for samordning, deling av data og ikke minst nasjonale fellesløsninger på tvers av økosystem mellom offentlige og private. Og premisset for jobben vår er at alt skjer et sted, og vi tror jo bærebjelken i det digitale skiftet vi står i nå er stedfestet informasjon. FN har faktisk beregnet at 80% av alle data som produseres har tilknytning til et sted. Så når regjeringens ambisjon er at Norge skal være ledende i bruk av geografisk informasjon, sånn som det har uttrykt det i den nasjonale geodatastrategien her, så er det fordi et geografisk kunnskapsgrunnlag betyr mye for at vi skal nå målet om en bærekraftig utvikling i Norge. I kartverket står vi midt oppe i dette i vårt eget strategiarbeid nå, der vi prøver å sirkle ut de viktigste målsetningene for de neste årene, som gjør at vi kan være en pådriver for å få dette her til å skje. Vi har sett litt utenfor oss selv også, og fått på bordet en rapport fra FNs ekspertgruppe for geografisk informasjon. De leverte en rapport i år som tar for seg utviklingstrekket globalt, og hvordan det kan komme til å påvirke vår bransje.
Den peker på at vi står midt oppe i et paradigmeskifte for både hvordan vi samler, bearbeider, viser og utnytter stedfeste data. Den teknologiske utviklingen med større tilfang av sanntidsdata fra sensorer, tingenes internett og stordata, kunstig intelligens, kapasitet til å prosessere store datamengder og ikke minst hyperrask dataoverføring, gir mulighet for å speile den fysiske virkeligheten digitalt i tilnærmet sanntid, og berika med informasjon du ikke kan se med det blotte øyet. Så jakten på å styrke kunnskapsgrunnlaget for å oppnå bærekraftig utvikling kobles data sammen for å skape digitale tvillinger av byer, regioner og faktisk hele jordkloden. I kjernen av det her, episenteret om du vil, så utvikles ITS. Og det er jo nesten som et kinderegg. På toppen handler det om et teknologiområde som skal bidra til mer bærekraftige løsninger. Kjøretøy og plattformer blir storbrukere av sensorikk og geografiske data. Men ikke minst blir det også et kraftfullt domene for å samle nye data og ny innsikt om hva som skjer hvor. Så når kjøretøyene får stadig bedre sensorer for å forstå omgivelsene, kan det bli nye strømmer av data som da kan utnyttes for å holde de andre stedfeste datene mer dynamisk oppdatert. Det pågår et kappløp i ITS-bransjen nå. Det er mange globale aktører som opererer med ulike måter å planlegge og programmere ruter, navigere og forstå objektene i og langs veibanen. For å kunne skalere opp fra enkeltstående piloter til helhetlige mobilitetsløsninger, så må det på plass mange felles standarder og datagrunnlag. Den digitale infrastrukturen må matche den fysiske og oppfattes på samme måte alle. Der er det viktig at myndigheter som oss og Vegvesenet fremover jobber aktivt for å få sammenheng mellom nasjonal og internasjonal utvikling, og evner å legge til rette den infrastrukturen det blir behov for. EU vedtok Inspire-direktivet om opprettelse av en infrastruktur for geografisk informasjon tilbake i 2007, og i Norge har det resultert i geodataloven. Den stiller krav til samarbeid, felles løsninger for digitale tjenester og deling av data. I det så ligger det blant annet at data samles inn én gang, skal lagres effektivt og kan kombineres med data sømløst for ulike bruksområder. Gjennom den geodataloven har Kartverket i oppgave å koordinere arbeidet med infrastrukturen. Det handler om å etablere og drifte fellesløsninger, organisere møteplasser, avtaleverk og veilede partene innenfor infrastrukturarbeidet for i samarbeid og sørge for at denne infrastrukturen her kan møte utfordringer som klimatilpasning, miljøutfordringer, transport, ressursforvaltning, beredskap og urbanisering. Og i tillegg tilpasses digitaliseringen i samfunnet. Vi tror den videre utviklingen her handler om digital transformasjon. Hvordan vi skal møte utfordringene og ta ut gevinstene for samfunnet av de nye mulighetene som åpenbar seg med teknologi og endret behov. Vi har nok et godt bilde av hvilke drivere som vil påvirke utviklingen når det kommer til bruksområder og innhold og funksjonalitet. Det kommer nye plattformer som åpner for integrasjon. 3D, 4D blir aktuelt. BIM, stordata, kunstig intelligens, analyser og ikke minst digitale tvillinger. Vi er nødt til å bygge delingsplattformer for data som muliggjør strømming, og de tilbyr data fit for the purpose, med den kvalitet og den nøyaktighet som det er behov for i det enkelte domenet. Data som er enkle å koble og tilrettelagt for bruk av mer enn bare de profesjonelle GIS-ekspertene. Det er en lang vei å gå der, fra der vi er i dag, og vi er helt avhengig av samarbeide med dataeiere, private og myndigheter, både nasjonalt og internasjonalt, på områder som standardisering, rammeverk og tekniske løsninger. En viktig del av denne infrastrukturen er referanseramme og posisjonsbestemmelse. Vi har en oppgave å levere den nasjonale referanserammen, som er grunnlaget for all stedfesting, og det gjør vi blant annet gjennom et landsdekkende nettverk av basestasjoner som kontinuerlig leverer posisjon ned på centimeternivå til tusenvis av brukere. Denne teknologien, satellittbaserte, har noen sårbarheter og må samspille med andre sensorer og støttesystemer når det skal brukes i fart, eller i urbane strøk og tunneller.
Men det er den eneste teknologien som gir en absolutt posisjon i sanntid. Men den posisjonen er heller ikke brukende som den ikke er basert på den samme referansramma som datagrunnlaget skal virke i. Og det har vært stor pågang av internasjonale aktører her de siste årene som leverer posisjonstjenester rettet mot selvkjøring, gjerne med bruk av vår infrastruktur i bånd. Men vi ser at det ikke alltid er like stor oppmerksomhet om at kart og posisjon må snakke samme språk. Så baserer man seg på en posisjon i en global referansramme som skal samspille med nasjonale kartdata, blir det forskjeller på opp mot 70 cm. Så det å delta aktivt i uttesting og kommunisere på en forståelig måte til denne bransjen om poenget med referanseramme blir en viktig oppgave for oss. Og det at hvert land i Europa har ulike referanserammer nasjonalt for kartdata og tjenester som skal brukes inn mot ITS-domenet, det bidrar vel neppe til skalering. Det må være et mål, riktig nok kanskje på lang sikt, å levere løsninger som fungerer sømløst over grensene. Arbeidet med innovasjon sammen med ITS-bransjen gir viktig kunnskap og bidrag inn mot versjon 2.0 av den geografiske infrastrukturen. De gode partnere får vi testa ut konseptet for ny datafangst og plattformer for dynamisk og effektiv deling av data som kan bli viktige nye komponenter i infrastrukturen, som kan bidra til å skalere opp ITS og ikke minst gi nytteverdi for annen bruk av stedfestet informasjon i landet vårt. Og når man skal ut og bygge kunnskap, så er vi glad i å bli også i kartverket, så vi har vært mye på farten i det siste med selvbygget måleriggbil, hvor vi får testet ut både ytelse på posisjonssystemer og ulike teknologier, og også sensor fusion, hvordan dette her kan samspille for å gi en mest mulig robust posisjon, og også for å delta i scanning og mer rettet mot datainnsamling, og i dette tilfellet ute samarbeid med Ruter. Jeg har lyst til å komme inn på noen få av de prosjektene vi deltar i på dette området nå. Også skal Tore få mer tid på slutten til å gå ordentlig inn i Nordic Dynamic Road Cloud, men T-POT er et prosjekt ledet av SINTEF som startet i år, der vi har som mål å utforske behovet for posisjonsteknologi i transportsektoren, særlig knyttet til nordiske forhold. Få fram en framgangsmåte for hvordan de ulike teknologiene kan kombineres ved bruk av sensor fusion. Og også se til hvordan samarbeidet mellom veimyndigheter og de aktørene som er i verdikjeden her, kan organiseres og reguleres uten å hemme norsk næringsliv. NSIA, kryptisk navn, er kort og godt om å utforske konseptet for integritet. Vi har jobbet med satellittbasert posisjonstjeneste lenge, og i luftfarten har man etablert integritet, det vil si hvor stor grad kan du egentlig stole på den posisjonen du får oppgitt, hva er det sannsynlig riktig koordinaten, og hvor mye kan du stole på den. Her prøver vi å gjenbruke algoritmer og metodikk fra luftfart sammen med eksisterende bakkeinfrastruktur for å få en bedre sikkerhet i det. Så må vi også følge med internasjonalt. Tjenester som fungerer utenfor norsk område er ganske avgjørende at vi ser til og kan integrere og dra nytte av her i Norge. Så GeoE3 er et EU-prosjekt hvor vi har partnere med mange europeiske kartverk og også norske Aventir. Hvor det er hensikten å utnytte nasjonale dataplattformer og utvikle et europeisk skybasert økosystem. Med, hold dere fast, generiske tjenester som dynamisk integrerer ulike datasett og tjenester med geografiske data. Og her er ett av tre brukercase ITS. Så har vi ikke bare aktivitet til lands, men i kysten og til vanns også. Og havnene er en hjørnestein i Norges transportinfrastruktur. Litt mer forståelig prosjektnavn også. Sikre og effektive havner bidrar til å styrke konkurranseevnen til sjøbaserte transportløsninger. Og vi har jobbet mye i høst med å få fram en felles standard for datagrunnlag i havnene. Gjøre det enklere å oppdatere og dele data gjennom felles infrastruktur. Her også handler det om standardisert stedfesting, presis standardisert informasjon, presis stedfesting ned mot 2 cm som oppnås
gjennom scanning og etablering av punktskjer, og entydig informasjon om data og objekter som alle kan forholde seg til. Det åpner mulighetene for innovasjon, enklere utrulling av teknologi og ikke minst en forutsetning for drift av autonom ferdsel til sjøs. NDR kommer Tore straks innpå, så jeg vil bare runde av da med å si at vi i forhold til bærekraftsmål, så mener jo vi at når FNs bærekraftsmål handler om å bygge solid infrastruktur, fremme inkluderende og bærekraftig industrialisering og bidra til innovasjon, så er det en grunnpilar i det arbeidet å modernisere den geografiske infrastrukturen. Og vi kan ikke få til det uten at vi gjør det i og løfter samarbeidet til nye høyder, både internt og eksternt. Så helt avslutningsvis vil jeg bare si at det var veldig fint å se ITS-konferansen i går, der Martin Fredriksen fra Vegvesenet skisserte noen potensielle caser for pilotering i 2021. Da merket jeg meg at de to første punktene gjaldt innsamling og bruk av data fra egen bilflotte og kvalitet på posisjoneringsdata, og det er området vi gjerne tar en prat om videre samarbeid på. Takk for meg! Så flott. Hjertelig takk, Reidun. Dette var veldig interessant og viktig, og jeg håper vi får noen spørsmål videre, derfor at dette var dere jobber med. Er jo noen ting som du selv sa mot innovasjon innenfor ITS. Tore, da gir jeg ordet til deg, som skal presentere NDR. Ja, takk for det. Som vårt nevnt her, ja, så skal jeg da se noe om Nordic Dynamic Road Cloud. Det er et innovasjonsprosjekt for mobil punktskyforvaltning. Og det er litt sånn som det ser på bildet her, da, så er det er ikke et bilde med dårlig grafikk, men det er en punktsky som er samlet inn av en mobil skanner som er på bil, da. Og det er et prosjekt for, som Nye Veier har hatt på E18 her ned mot Marendal og Tvedestrand, og Terratech som har samlet inn de dataene her. Og det er litt det her som er bakgrunnen og utgangspunktet, da. Vi har sett at både offentlige og private aktører her innenfor samferdsel, både Vegvesenet, Nye Veier, fylkeskommuner og flere, og samler punktskydata i dag, bruker det i mange sammenhenger. Men ofte så er det vedlikeholdsoppgaver, som ikke da blir tilgjengeliggjort eller klassifisert, eller, sånn at kanskje flere kan dra nytte av det her, da. Så det er det vi har tenkt å sett litt på gjennom det prosjektet her. Og det er også uttrykt et ønske da, om at kartverket kan bidra her i forhold til en sånn forvaltningsdata av mobil punktskydata, da, sånn at det er lettere å få tilgang på og hente, se hva du har av den type data, og sånn at flere kan dra nytte av det, da. Så det er litt av bakgrunnen for den søknaden på en måte i kartverket, da, sånn i første omgang internt her, for å finne ut litt av det her. Og det her vi har, som er på en måte prosjektet, da, vi skal lage en prototype for innsamling, forvaltning og tilgjengeliggjøring av ja, høyoppløselig kartdata, står det her langs veinettet. Det er hovedsak av mobile punktskydata, som da skal samles og kvalitetssikres og berikes, da, klassifiseres, sånn at det kan brukes i ulike sammenhenger. Sånn at det er tanken, da, at vi skal ha en type portal her som du kan da gå inn og se på den type data, da. Det her er jo en prototype, og det er et forholdsvis kort prosjekt. Vi startet rett etter
sommeren her, og det Geodata AS som skal lage løsninger, fått oppdrag med å lage løsninger, og så har jo Terratech med her med bistand inn i prosjektet. Så vi skal allerede være ferdig nå i desember, står det her. 18. eller 20. desember er siste arbeidsdag på her piloten her da. Og vi håper gjennom den her nå å kunne få opp en del ting knyttet til den type bruk av data som vi kan ta med oss videre da. Det er på en måte hovedmålet her også. Og vi startet jo her med å intervjue en del av de store aktørene nå. Det er ikke sånn at altså Kartverket er jo en egen stor bruker og ser mye muligheter og potensialet her, men det er ikke sånn at vi da bare skal finne på ting som vi tror kan være bra her. Vi startet med å intervjue blant annet Heer og TomTom, som er en av de største aktørene innen navigasjon, og flere selskap da knyttet til autonom transport, både Ruter og flere aktører som leverer software og data til autonome prosjekter, Sensible 4 og Mobile Eye, et firma som vi snakket med, så vi hadde en god sånn runde først for å finne ut hvordan ser de for seg bruken her av den type data, den type løsning og sånn som de jobber i dag. Så det var en veldig interessant start som vi har tatt med oss da inn i prosjektet her og da. Så er det jo sånn i dag at vi har høydedata.no der vi har lagret og lagret punktskydata, laser.sky, men da i hovedsak fra flyfotografering. Men så har vi også lagret det, noen av det her mobile punktsky datasetter som er kommet inn, og dem har vi også lagret i høydedata. Og vi har mulighet for å eksportere og hente ut og laste ned data her også, men det er litt sånn komplisert og det er litt sånn tungt å bruke høydedata, så det er også litt av bakgrunnen for at vi ønsker å se på en egen løsning for mobil laserdata da, sånn at det skal være enklere for brukeren, enklere å inn og se, enklere å hente ut data. Og det her med å laste opp igjen tilbake da, til løsninger, det er jo noe som vi tenker på litt fremover i forhold til crowdsourcing, altså at du kan dra nytte av biler som kjører, som vi snakket om her, sånn at det er liksom litt videre løpet der for å ha en mer dynamisk flyt av dataen og oppdatering av dataen. Så er det jo sånn at vi har kalt prosjektet her Nordic Dynamic Road Cloud. Det er jo litt med tanke på samarbeid med de andre nordiske landene, sånn at når du går over landegrensene, så skal du ikke trenge å tenke på transformering og sånne type ting, sånn at du har en global referansramme som kan benyttes. Men så er det jo sånn at vi må starte litt i det små, da. Så vi har tatt ut et testområde i Ski, der det er samlet data. Og Ruter er jo med i prosjektet her, så de rekner med Lars Gunnar sier mer om akkurat området her kanskje, og det prosjektet de har her etterpå. Men i hvert fall så er det her et område som det blir, som det er der dataen brukes da. Og det ligger ut i høydedata i dag da, og kan jo lastes ned. Du kan gå inn her og velge mobil laser og få ut det området her i høydedata.no. For dem som ønsker å se på dataen her, hva det faktisk er. Og det er liksom da det neste, hva er det vi snakker om her nå da? Og da er det punktsky data. Har en tenåring her som sa at det her så ut som et videospill fra 1934, men det er ikke akkurat grafikken her, det er litt det her med nøyaktigheten på punktene her, og mulighet for klassifisering. Her er det ca. 5000 punkter per kvadratmeter, og det er da, ja, så å si millimeters nøyaktighet.
I hvert fall så har vi en centimeter nøyaktighet på dataen. Og så ser vi det ledningen her, masse objekt langs veinettet, som vi kan se for oss bruksområder av å samle inn data da, gjennom en sånn type løsning. Og vi har snakket om det her tidligere med BIM og digital tvilling, altså kombinere det her med punktskydata for å berike andre datasett, samle nye opplysninger, er veldig nyttig. Og det er jo litt med prosjektet her, og vi ønsker jo å finne ut av veien videre og hva skal vi bruke det her dataen til. Og det er litt sånn bakgrunn egentlig for webinaret i dag, og at vi ønsker å tilbakemeldinger fra flere brukere og bruksområder, og gjerne komme med kommentarer, sånn at det her blir en løsning som flest mulig kan ha nytte av da. Så er det jo sånn at vi samler jo 360 altså bilder i den løsningen her da, er tanken. For når vi bestiller mobil punktskydata i dag, så får vi jo 360 bilder. Det er ScanSurvey, et firma som har kjørt det området i Ski. Og de har også levert da bilder her i det samme området. Her viser de det gjennom Google Street View sitt API og tar inn bildene her fra det prosjektet. Så den kombinasjonen her da med bilder og punktskydata er jo veldig bra kombinasjon. Da har du nøyaktigheten i punktskyen og kan jo bruke bildene for å se hvordan det ser ut da. Så er det jo sånn at vi kan jo vektorisert objekt direkte fra punktskyen, som kan jo brukes direkte videre da, enten å forbedre eller berike eksisterende data, tenk eksempelvis kartdata. Så blant annet fotgjengeroverganger, trafikklys, senterlinje her og veikant er noe som vi kan få ut av punktskyen da. Og så er det her med kvaliteten som jeg nevnte, at vi har 1 centimeters nøyaktig på dataen her da, som samles inn i dag, og det er en veldig bra og god nøyaktighet. Bare for å vise litt eksempel her fra tok med bil fra Here her, som samler inn mye punktskydata i dag i store deler av verden. Du ser de har 63 land her som de samler data i. Men per i dag da, så er det jo sånn at vi bestiller det her fra litt profesjonelle firma og får dataen. Og da er det jo stort sett sånn, de har en lidar på taket, en boks der som de samler inn punktskydata med. Og så har de 360 kamera, altså, eller 4 eller 6 kamera, som da tar det her 360-bildene med da GPS og IMU da, som er en sånn type gyro som tar høyde for bevegelser på bilen, så du får den nøyaktigheten du skal, er best mulig nøyaktighet da, på dataen. Så det er jo sånn selve innsamlingen skjer i dag da, så ser vi jo for oss fremover at mange av de autonome sensorer, alle av det her i bilen, og kan, at vi kan dra nytte av den jo da. For i dag så er det jo sånn at det er litt sånn, ja, det er profesjonelle aktører som samler inn, da, eksempelvis Terratech og ScanSurvey her, som vi bestiller da et område fra, og så samler de inn, så får vi dataen da fra dem. Men så vet vi at de store aktørene som Here og TomTom kjører og samler inn. Jeg kan jo si at de også er veldig interessert i den løsningen her, for det koster å drive på med den type datainnsamling. Så hvis de kan ha et område der de vet at her er det punktskydata, så trenger ikke de å kjøre her, men de kan kanskje heller da kjøpe det dataen. Så en sånn forretningsmodell her er også noe som vi må se videre på da, når det gjelder denne punktskyforvaltningen. Da. Hvordan skal vi ha det videre? Det kan jo være at her og TomTom ønsker å vise sine data som er tilgjengelige, hvor de har data, så det går an å gå dit og hente eller kjøpe data. Så det er også en mulig sånn samarbeidsform med private aktører inn i den løsningen her da.
Og så har du jo sånn som vanlige biler fremover, da, sånn som Tesla, som har en type lidar i bilen i dag, som er en litt mer sånn kombinasjon av kamera og lidar, men punktsky og lidar er nok viktig for den type bruk fremover. Da. Så her viser jeg bare litt nå. Vi er på litt sånn skissestadie, men geodata begynner å få opp en løsning den her punktskyforvaltningen og hvordan du kan se på dataen her, se hvor du har data hen, kombinere det med 360-bilder og kartet, flytte deg i kartet og ta ut da, et område som du vil laste ned data ifra. Da. Så det her er bare litt sånn på siste stadiet i forhold til den løsningen som Geodata lager nå. Da. Og så er det jo sånn at vi har tenkt på en del områder, vi har snakket med en del firma og sånn, og har sett for oss en del bruksområder, men samtidig så er det jo sånn at det skjer mye her. Det er ikke sånn at vi vet om alle bruksområdene i dag, men at vi her er det mange muligheter fremover, og når du ser det dataen her, og både i forhold til kart og oppmåling og mange forskjellige ting som da vi kan bruke det her dataen til. Og som sagt så er det vi ønsker å få innspill på her, og du kan se når vi får opp prototypen her også, så er det jo da mulig å få se litt hvordan vi kan bruke det her fremover. For nå er det her et samarbeid da, mellom Kartverket og Vegvesenet med her og Geodata da, som lager den prototypen her nå. Ruter er med da, som en stor aktør i forhold til autonom transport og kollektivtransport. Og Terratech, som har veldig god kompetanse på selve punktsky og punktskyforvaltning. Sånn at det her er noe som vi nå ser frem til, og som vi da vi skal komme opp med en sluttrapport her nå da. Som sagt så er det en litt sånn kort periode her, det er litt sånn intensiv jobbing av det, og så skal vi si litt om da hva er det vi ser for oss videre, for det er jo som sagt litt det vi skal finne ut av da, hvordan rolle og skal Kartverket eller det offentlige ha i den type datafangst eller berikelse, eller er det sånn at Kartverket skal ha en rolle her i forhold til å levere data ut til autonome kjøretøy, og hva er det vi skal gjøre? Altså det er jo litt sånn spennende her nå å se på når vi tenker da på en oppskalering videre her. Vi snakker om nordisk, og hvordan skal vi få til det fremover? Vi har dialog med de andre nordiske landene for å både informere dem, for det er ganske tidlig her, det er ingen annen land som har kommet i gang med det her fra det offentlige. Det eneste vi vet i dag er at Sør-Korea har tatt en rolle der det offentlige og Kartverket der har den type rolle å samle punktsydata som de formidler ut. Så her er vi litt sånn tidlig ut og prøver å finne ut litt hvordan veien her skal gå videre. Men det vil helt klart være en viktig bidrag da inn i den digitale infrastrukturen da, på en eller annen måte fremover, for her ligger det mange muligheter for å ta i bruk den type data og berike andre type data, koble det mot BIM, altså digitale tvilling, er den type ting som vi snakker mye om nå da. Så det ja, jeg tror jeg avslutter der da. Det var litt om det prosjektet og det hva vi ser for oss her nå i første omgang. Hjertelig takk, Tore. Jeg tenker at du inviterer til samarbeid. Det er kanskje du også sier, hva? Når du sier at for å se på mulighetsrom. Det er litt av bakgrunnen også, sånn at vi ønsket denne webinaret her i dag å få enda mer innspill fra brukerne. Det er jo
det vi legger opp til her, at hvordan bruker vi kan ha av det her, hva det brukerne ønsker, og hvordan kan vi legge det opp da på en best mulig måte for at de skal få tilgang på data og mulighet for å ta i bruk dataene her da. Og med det spørsmålet så tenker jeg at dere der ute som sitter og lytter på, og det var Tore akkurat sa, så har dere sikkert noen kommentarer, og det ønsker vi gjerne ta og høre fra dere. Så hvis dere kunne bare legge inn det i chatten, så etter Lars Gunnar fra Rute, så tar vi en liten diskusjon på det som både Reidun, Tore og Lars Gunnar har snakket om. Så med det så gir jeg deg ordet, Lars Gunnar, og så håper jeg at dere kan ha noen kommentarer eller tanker, og det må ikke alltid være noen spørsmål. En kommentar er godt nok til å starte en diskusjon også. Med det, Lars Gunnar, vær så god, ordet er ditt. Ja, takk skal du ha. Jeg starter med å bare dobbeltsjekke at dere hører meg. Ja, vi hører og ser deg og presentasjonen din. Fantastisk. Lars Gunnar Lundestad heter jeg da. Jeg er da prosjektleder, er så heldig å være det, for Ruter sitt selvkjøringsprosjekt. Og i den konteksten her så skal jeg snakke litt om hva vi tenker om og hvorfor da digital infrastruktur og den jobben som Kartverket både gjør og har gjort er så utrolig viktig. Og så må jeg bare starte med at tusen takk, Trond Hovland. Jeg synes du drar en fin introduksjon. Og for dere som ikke kjenner til det Kartverket har gjort så langt, det dere har sett ser kanskje imponerende ut, men det Kartverket med Reidun og Trond og det teamet som står bak der, det er imponerende på veldig mange plan. Og jeg tror virkelig at det er veien fremover. Og jeg skal fortelle litt om det nå. Bare for å liksom starte fra liksom bånda, da. Altså Ruter, vi tror da at selvkjørende kjøretøy vil være en viktig del av framtidens mobilitetstjenester. Stating the obvious, preaching to the choir, men det er greit å starte der. Samtidig så er det en basis på det hele. Ruter og Ruters visjon er jo bærekraftig bevegelsesfrihet. Og hva betyr det? Jo, det betyr jo da at alle, i hvert fall i Ruters region, skal kunne bevege seg på dit de ønsker seg, eller la være å bevege seg, som er en relevant problemstilling i disse tider, på en bærekraftig måte. Og når jeg da kommer fra selvkjøringsprosjektet, så kan man jo diskutere det ganske mye. Og derfor i 2019 så gjennomførte Ruter da en teoretisk studie sammen med KOVI, hvor man så på da hvordan selvkjørende kjøretøy kunne få en innvirkning på Oslo-regionen, eller Oslo, altså Ruter sitt ansvarsområde. Og den tok for seg to dimensjoner. Det ene er privat eie av kjøretøy, eller felles eie av autonome kjøretøy, eller selvkjørende kjøretøy. Og den andre dimensjonen er hvorvidt man bruker det kjøretøyene da bare en og en person, sånn som i praksis kjøretøyet i dag er, eller som i kontekst av samkjøring. Og i de to aksene, jeg skal ikke gå for langt inn, jeg kan bare anbefale alle gå inn, google Ruter, det Oslo Study, lese oppsummeringen der. Definitivt interessant lesing for absolutt alle. Men poenget her er at hvis i worst case, hvis alle bruker da selvkjørende kjøretøy, la oss si jeg kjøper meg en selvkjørende Tesla, kategori 5, dra på jobben, den kjører tilbake til huset mitt, tar min kone til et annet sted, barna mine på kvelden, og kanskje sirkulerer litt i Oslo mens jeg tar en lunsj med en kompis, så vil hele veinettet vårt kollapse av antall kjørte kilometer. Det vil si at det vil være fullstendig umulig å komme frem med kjøretøy. I best case, derimot, så viser Oslo-studiet at hvis vi bruker selvkjørende kjøretøy i felleseie, så kan 20 000 selvkjørende kjøretøy erstatte over 200-300 000 private kjøretøy i dag.
og vi vil kunne redusere antall 20 kjørte kilometer fra 14 til 30%. Og det er bakgrunnen, det er derfor Ruter gjør dette her da. Og så litt sånn innledningsvis, jeg tenkte jeg skulle vise dere en kort video som sier med hakket mer elegante ord hva vi tenker oss i Ruter. Måten mennesker beveger seg på er i stadig utvikling. Og som med alt annet er det ingen som helt vet hva fremtiden bringer. Ruter tror at om ikke mange år vil mange kunne droppe privatbilen helt. Derfor prøver vi allerede nå ut nye tjenester på enkelte strekninger. Utprøvingen har et tredelt formål. Vi skal introdusere teknologien for kundene og omgivelsene, så både kollektivreisende og andre trafikanter får erfaring med selvkjørende kjøretøy. Samtidig utforsker vi hvilke roller selvkjørende kjøretøy kan spille som en del av kollektivtilbudet, og hvilke nye mobilitetstjenester de muliggjør. Og bidra til at Ruter, samarbeidspartnere og myndigheter stiller forberedt på teknologiens framvekst. Ja, så det var hvorfor. Så da, hvordan tenkte jeg skulle ta dere med på nå. Og det er jo da, vi ser for oss en transformasjon, en komplett systemskisse til føles kollektivtransport. Og på den veien så har vi startet med pilotering, som dere kjenner til. Kommer litt bak til det. Og så skal vi begynne å introdusere i permanent operasjon. Og så skal vi begynne å oppskalere inn i eksisterende, skal vi si, anbud. Og da, om vi har ikke våget å sette noe tall på det, men vi tror vi skal over til en komplett systemskisse gjennom disse, som er selvfølgelig mange flere steg. Raskt om pilotene, en liten sånn skryteslide. Vi har kjørt pilot på Aksjøstranda. Der skulle vi teste ut, introdusert innbyggerne våre. På Ormøya, Malmøya, der skulle vi se om høyfrekvent tilbud kunne erstatte biltrafikken. Kongens gate, der ønsket vi å se på hvordan selvkjørende kjøretøy kunne operere i bykjerner, og med da integrert mot lyskryss. Og nå, når vi begynner å bevege oss til neste pilot, som for de som følger med i pressemeldinger og slik, vil se at 14. desember, altså mandag, det vil være ganske store nyheter som kommer der, men der har vi ambisjon om økt fart, bedre håndtering av vær, vi skal få på plass bestillingstjenester, og selvfølgelig de første stegene mot ubemannet operasjon. Og ikke minst helt nye kjøretøy som ingen har sett før, og som vi gleder oss til å vise dere på mandag. Så totalt sett så har vi kjørt 200.000 kilometer med og fraktet 29.000 passasjerer. Så vi mener at vi er der, at vi begynner å få god forståelse av hva dette her egentlig betyr, og mer skal vi få over de neste par årene. Men da kommer vi liksom til poenget her, da, og det er hva står i veien for å gå fra pilot til dekning i hele Ski, Nordre Follo kommune, Oslo, Viken, Norge, og hva med Skandinavia, eller hele Europa. Og det er jo de dimensjonene vi må snakke om når vi snakker om persontransport, varetransport. Vi har sett at vi klarer ikke å gi gode, skal vi si, brukerverdi når man bare har en liten pilot på et veldig lite område. Men man trenger å levere på hele forflytningsstrekninger. Så før vi går inn i detaljen her, så må vi snakke litt om teknologi. Vi kommer ikke unna det. Det viktigste, dette er jo da kjøretøyet vårt. Det viktigste PT er den nummer én som dere ser på toppen her, når det gjelder å navigere i et område. Dette kalles en LIDAR. Det er den punkt, den skaper den punktsyn, både før man starter å kjøre, men også løpende sammenligner man den punktskyen som blir generert her sånn, med det kartet som Trond da viste tidligere. Og det er egentlig det viktigste, så er det en hel masse andre greier som vi hopper over. Men ok, hvordan gjør vi dette her da? Og dette er viktig å forstå. Man starter med å lage en mapping av den
det området som kjøretøyet som skal kjøre i. Og det er det dere så fra Trond, fra kartverket altså. Men problemet er at det dukker jo opp masse dynamiske objekter og masse annet greier som man egentlig ikke trenger. Så det man må gjøre er å bearbeide dette her, og i praksis så renser man opp og presiserer ruten og så videre. Og dette er manuelt arbeid altså. For så da bearbeide med trafikklys, trafikkregler, prioritetsfelter, selvfølgelig busstopp. Og her kan man snakke lenge. Og hele den arbeidsmengden her er ganske formidabel. Vi vet at vi bruker minimum 3 uker fra vi får plass til vi har snev av sjans til å ha en driftsstabil operasjon på en kort rute på bare det, sånn type 2-3 kilometer. Vi vet at det å få alle disse tingene til å spille, det er tidkrevende. For ikke snakke om GDPR-perspektivet. Altså alle menneskene som er i disse bildene må jo nødvendigvis sladde, så man må fjerne masse informasjon. Så dette her er en krevende oppgave. Og vi har vel regnet ut bare liksom risikovurdering per kilometer for en leverandør tar type 30 timer. Og det skal jeg komme tilbake til. Så skalering da. I dag, den piloten vi kjører på ski, den skal i prinsippet kjøre en liten runde på noen få kilometer i området ved ski. Og dette er håndterbart med det nivået som vi opererer med tanke på arbeidsmengde. Men når vi skal utvide dette her til ski, og det skal vi, og det skal vi gjøre i løpet av det kommende året, så ser vi at oi, det dukker opp 826 veiobjekter bare i Vestski. Og da begynner det å bli mer arbeidskrevende. Vi skal få til dette også, men mer innsats. Og ambisjonen vår er jo også Nordre Follo, da. Og da begynner vi å se at det er 4000 veiobjekter. Men hva med Nordre Follo Oslo, da, som tross alt er store deler av Ruter sitt ansvarsområde? Da snakker vi om 48.967 veiobjekter. Eller ta dette enda videre til Viken og Oslo, som er da mer et realistisk område for å få noe som helst sammenhengende transport. Ja, da snakker vi om 210.821 veiobjekter. Og for hele Norge så betyr det 900.000 veiobjekter, eller da 98.000 kilometer offentlig vei. Dette er da omfanget av det vi som Norge skal etterlegge for automatisert transport. Det kommer, og dette er faktisk oppdraget vårt. Jeg lager en liten, fordi matte-geeken da, en sånn halve ingeniør selv, så da vet jeg at en formel da, på antall kilometer vei, vi antar at det er 30 arbeidstimer per kilometer, og dette er bare for å fikse kart og litt risikovurdering. Og så vet jeg at jeg røffer 1490 timer per årsverk. Dundrer vi det inn i 97.746 kilometer, som jeg fant på Vegvesenets sine sider, da snakker vi ca. 2000 årsverk. Og det er da for et øyeblikksbilde her og nå. Og i dag så er hver operatør gjør det selv, og hver kjøretøysleverandør, for de er litt forskjellige. Det er ikke sånn at de er enige om hvilken kart de skal bruke. Nei, da, de er uenige om hvilken kart som er riktig. Ergo så må vi ha hver kjøretøytype, eller hver leverandørtype, og hver operatør. Og da begynner dette å bli ekstremt kostnad, og absolutt ikke skalerbart. Og hvis man da introduserer det konseptet om at hvordan kan selvkjørende kjøretøy fungere et bybilde i konstant endring? Det betyr at det er jo en rekke endringer. Altså en av de største problemene til selvkjøringsprosjektet hos Ruter er jo nettopp at det er byggeaktivitet og veiarbeidet i prinsippet hele tiden overalt. Så dette må vi håndtere på en god måte. Og da er jo da tilbake til en komplett systemtransformasjon. Det er et felles prosjekt, og derfor er vi så utrolig glad for det ITS Norge gjør. Det, og ikke minst det kartverket og gjør, men vi ser jo da at det er en rekke andre aktører, og
Og vi tenker så at vi vil veldig, veldig gjerne ha flere aktører inn i denne kjempeløftet for Norges infrastruktur. Og for de som ikke kjenner norsk kommunikasjonsmyndighet, så kan jeg anbefale at dere googler de. De er virkelig de som lager, altså sørger for å holde frekvensressursene til Norge rene, sånn at vi kan drive med automatiserte tjenester. Meteorologisk institutt, vi kommer ikke fryktelig langt her i Norge uten dem, og jeg tror det er ganske mange, og for ikke snakke om Statens vegvesen, de er helt unike i den konteksten av automatisert transport, og vi må gjøre dette sammen. Så det var litt sånn raskt fra min side om hvorfor dette er så viktig for skalering i fremtiden. Hjertelig takk, Lars Gunnar. Veldig bra. Vi har noen spørsmål i chatten som jeg gjerne leser opp, så jeg tror hvis du, Tore, også setter på... Takk, det var der. Du var rask, du. Lars Christian spør, vi har ca. 55 000 kilometer med fylkesveier her i landet. Mange av disse veiene har stort forfall og tilhører likehold. Kan man bruke terrengdata, geodata til det prediktive likehold? For eksempel få kartlagt strekninger med dårlig bæreevne i teleløsninger, der hvor disse for eksempel kan fremkomme på kart med rød farge, det vil si redusert bæreevne og behov for redusert akselast i teleløsningsperioden. Det ble et veldig teknisk spørsmål der. Jeg svarer litt om det i forhold til at det her var jo litt av bakgrunn for det her NDR-prosjektet. Blant annet, nå er det mulig det med noen fra Statens vegvesen her også, som kan svare litt bedre kanskje, men de har i hvert fall samlet punktskyddata, så de har kjørt opp veinettet tidligere, både på fylkesveier, riksveier og europaveier, for nettopp å benytte og sjekke tilstand på dekket. Og det er jo litt akkurat det du spør om her, da, for da kunne de få dem ut en analyse i forhold til hvor de trenger å sette inn vedlikehold hen på de ulike strekningene. Og så er det jo sånn at i NVDB, da, Nasjonal Veidatabank i dag, så er det jo bæreevne, aksellast, bruksklasse er jo registrert i NVDB. Sånn at man kan gå inn og se på de ulike veistrekningene der, i forhold til hvilken bruksklasse som er aktuell da, og godkjent da, i de områdene. Og så kan man da bruke sånn som type mobilpunktsydata her, som er litt mer ferskvare, kjøre opp og få ut en tilstandsrapport da, fra de ulike strekningene. Det vet i hvert fall Vegvesenet gjør i dag da, nå er det fylkeskommunen som har tatt over fylkesveien, men jeg vil tro at det er veldig aktuelt å gjøre videre da. Ja, nå er det noen fra Statens vegvesen her, så jeg vet ikke om det er noen av dere som ønsker å kommentere det hva Tore sa, men Lars Christian er jo fra Innlandet fylkeskommune, så det var jo et spørsmål fra fylket. Jeg ser at Knut, du har rekt opp handen din, så hjertelig velkommen å snakke. Takk for det. Nei, jeg kan bare supplere at det er riktig det Tore sier, at det er jo Vegvesenet og nå er jo fylkeskommunen. Kartlegger jo selv mesteparten av vegnett årlig med laserskanning, så det bruksområdet der er absolutt relevant med de dataene som vi allerede har. Så, ja. Kan du bare si hvor du i Statens vegvesen du jobber, Knut? Ja, jeg jobber i geodata i divisjon for transport og samfunn heter det nå. Helt på å si region øst. Det var bra. Takk, Knut. Tore, kan man traversere punktskyen for å finne for eksempel dårlig veikvalitet for ruting av rullestol eller synshemmede? Ja, det kan man, men ikke sånn direkte on the fly da, i dag, men det her har vi snakket
litt om da, det går opp liksom på bruken her nå av den type data. Du kan si autonome kjøretøy, og Lars Gunnar har kanskje litt mer erfaring på akkurat den biten her, men punktskyen vil jo kunne sjekke ut, altså fortauskant eksempelvis. Det vil du jo få ut av punktskyen, hvor den starter hen og hvor høy den er og sånne ting. Og da eventuelt dårlig kvalitet på veien. I dag så er det jo det her litt mer sånn, vi samler inn data, så gjør vi analyse og tilrettelegge et type kart i ettertid som viser eksempelvis tilgjengelighet da. For det er jo sånn at Kartverket har et prosjekt i dag med en sånn tilgjengelighetsbase for å nettopp vise da hvor det er mulig å komme fram med rullestol og med synshemming og sånne ting. Sånn at jeg tenker bare at den type data her gir et enda mer detaljert grunnlag da, mer nøyaktig grunnlag for den type bruk da, og til den type brukere. Så det er absolutt mulig da, men som sagt i dag er det jo litt sånn, vi samler inn og kjører analysene, og så får du ut dataen etterpå. Vi ser for oss fremover at du får en litt mer sånn dynamisk bruk her, og at du kan kjøre gjennom det området og få ut det du ønsker litt sånn mer automatisk da, og raskere enn i dag, da, men det er som sagt mulig. Da. Flott. Takk, Tore. Jeg tror kanskje du, Lars Gunnar, kan svare på denne. Hvordan fungerer førerløse kjøretøy og i området uten gatelys når det er mørkt ute? Ja, det er spennende. Det er veldig bra, faktisk. Det er faktisk bedre på mange måter enn på dagen. Nettopp fordi at lidarer er lys. Så når det er mørkt, så har man bedre kontroll på lyskildene. Men selvfølgelig så har man problemstilling rundt kamera, men det er kommet veldig mye gode varmekamerateknologier til bruk på automatisert transport. Så svaret er at det kommer til å bli et mindre og mindre problem, og for mange teknologier er det faktisk en fordel med mørkt og natt. Et spørsmål til deg, Lars Gunnar. Tror du at man kommer regulere med at man må bruke lidar i disse selvkjørende biler eller kjøretøyene? Eller skal vi ha alle slags sensorer? Eller hva tror du? Både du får gjerne utdype din personlige mening også om det. For jeg må bare si til Tore at Tesla har jo ikke lidar på hodet tatt. Det var en kombinasjon da, av lidar og kamera. Ja, altså jeg bare får lov til å dette er en fullstendig personlig mening, og den tror jeg går i retning av at vi trenger i hvert fall noen deterministiske avstandsberegninger på objekter. For det er jo litt av utfordringen her, at den type kamerateknologien som predikerer da, den har ikke en deterministisk avstandsberegning på lik linje med det vil si at den har liksom absolutt avstand mellom dette objektet og kjøretøyet, så er det så mange meter, mens en kamera den estimerer og vurderer det basert på algoritmer og analysering av et bilde, så sånn sett så, og eventuelt bevegelse av det da, men det er også en del av problemstillingene, men ja, så det er i hvert fall så jeg tror at det blir det vi kaller en sensor fusion. Det vil si det er mange sensorer som til sammen gir et bedre bilde av virkeligheten. Og så er det de dyreste sensorene vi har på kjøretøyene i dag, de koster sånn type 250 000 kroner for én lidar på de nyeste kjøretøyene, mens det er kontinuerlig bevegelse mot betydelig rimeligere lidarer i markedet, og det er selskaper som ser for seg at det koster type 500 kroner for en brukbar lidar til automatiserte transport i fremtiden. Ja, takk. Det var bra med personlig også personlig tanke der, men jeg tenker at Ruter har jo også en plan om med den sensor fusion at de må jo teste ut alt
også, så det veldig bra. Tore, hadde du noen kommentar på det? Jeg ser det. Du ser det. Jeg bare tenkte at vi kunne jo nevne det her når du spørsmål her i forhold til mørkt ute og sånn i Norge da, i nordiske forhold, og snakker vi om snøfokk og sludd og snø, sånn at det her har jo blant annet Vegvesenet da, som Knut kan si mer om, ble kjørt en del prosjekt blant annet opp imot samarbeid med Finland og i mellom Troms og Finland der. For å nettopp teste ut det her da, hvordan vil det her fungere i nordiske forhold med snø og mørke, og kan vi helt tatt snakke om autonom kjøring i de områdene her. Så her er det gjort veldig mye tester der, og som Lars Gunnar sier da, at det er mye sensorene her vil jo da, mange av dem vil jo fungere i mørke, men det er en del utfordringer da knyttet til væreforhold da i områdene her. Lars Gunnar? Ja, jeg hadde bare lyst til å, altså det som, jeg vet at Reidun og Tore er skal jeg si, de brauter jo ikke løs da med hva de har oppnådd og hvordan de har jobbet den siste perioden, men vi er igjen, må jeg bare si at vi er ekstremt imponerte, og vi kan si at det, i den konteksten, og det vi fikk jo på plass en scanning, en LIDAR-scanning i praksis i digitalt kartverk for pilotprosjektene våre i Ski. Og nå som vi har jo ganske betydelige restriksjoner rundt covid og innreise, hvor vi har leverandører i Finland, hvor vi ser nå at de sitter og programmerer kjøretøyene våre ved hjelp av de dataene fra kartverket, fremfor å dra hit til Norge. Og da har vi liksom allerede begynt den reisen som vi ønsket å få på plass da, på standardisering. Og en annen leverandør som vi også driver og tester ut med nå, Navia, bruker Statens kartverk sine data fra Ormøya og den ruten de har gjort der, for å se på hvordan de kan nyttiggjøre seg av felles digital infrastruktur. Og tilbake til det jeg liksom nevnte med antall arbeidstimer, altså dette er liksom i enkleste forstand det jeg liksom lagde et lite regnestykke på. Tenk deg for samfunn hvor viktig det er for standardisering, internasjonalt samarbeid generelt da. Og der tror jeg at det kartverket gjør er suverent bra for Norge. Tone spør et ganske bra spørsmål her, ikke bare ganske, for det er litt noe som jeg var litt inne på, eller tenkte gå inn på her litt senere, men hva tenker dere rundt enkle og effektive brukeropplevelse i en lengre transport med overgang mellom forskjellige selvkjørende transportmidler når flere leverandører er involvert? Jeg antar at den går til oss i Ruter. Den kan gå til men eller Ruter først, ja. Ja, det er mye vi ikke vet om brukerreisen med selvkjørende kjøretøy. Det har jeg lyst til å si med en gang. En av de viktigste tingene vi holder på med er jo nettopp å se på hvordan er brukerreisen. Altså, det er en enorm opplæring av mennesker, ikke sant? Hvordan man tenker seg at man i dag så står man og venter på en buss. Og man vinker når bussen skal stoppe. Altså, hvordan løser man det da, på en god måte? Hvordan lærer man mennesker at når man kjører inn i et boligområde, at folk må liksom gå til siden for kjøretøyet? For man kan i prinsippet bare stå foran kjøretøyet, og kjøretøyet vil stoppe. Og liksom, hvordan starter man et kjøretøy i denne konteksten? Så det er mange, mange forskjellige aspekter av dette med brukerreise, og jeg tror at en av de tingene som Ruter jobber veldig mye med, det er altså persontilpasset eller personalisert reise og tjeneste. Og, så det kommer vi til å se bare mer av fremover. Mm. Tore? Ja, jeg er enig til det. Altså, men en ting som da både Kartverket og Vegvesenet har jobbet mye med da, i forhold til det her,
For nå vi litt inne på den her skissa som en Trond viste i starten, altså mellom de ulike altså fly og bane og vei, og så vil du ha en rød prekk eller et rødt strek og over til en ny leverandør da, eventuelt her. Men det vi har jobbet mye med er jo standardisering, og der har jo, vil jeg også si at Norge har kommet langt og er langt fremme da, når det gjelder standardisering. For det, da er det sånn at vi må ha gode standarder som de ulike leverandørene da må på en måte følge når det gjelder levering av data, sånn at det blir lettere da å få en bedre brukeropplevelse mellom ulike transportmiddel. Og da kan vi få til en bedre og enklere flyt da mellom de ulike aktørene. Og så er det jo sånn at vi da prøve å samle noe det litt med prosjektet her og få det altså det jeg snakket om den hvilken rolle skal det offentlige eller kartverket eller veivesenet ta her nå da at vi kan samle tilgjengeliggjøre sånn at ulike leverandører ulike aktører har den samme muligheten å få tilgang på data da og datagrunnlag enten det en type prising og sånn her det må vi jo se på men at vi gjør det tilgjengelig i hvert fall for flest mulig så vil jeg tro at det er lettere å få til en mer effektiv brukeropplevelse da. Mm. Nei, men flott. Jeg ser ikke at det noen flere spørsmål i chatten. Det noen her nå som har lyst til å rekke opp hånden og spørre noe live så det fortsatt en mulighet og gjøre det. Og medan dere tenker på det så tar jeg bare opp en siste slide her fra vår del. Og så ser jeg det at vi ordner disse seminarer i samarbeid med våre partnere. Og samarbeider gjerne om flere webinarer hvis det som det finnes behov. Så vi har to til i slutten eller nå i desember om i Horizon Europe. Vi snakker om mulighetsrommet som finnes i det programmet som kommer neste år fra EU. Det finnes mange prosjekter vi gjerne har tatt tag i sammen med dere. Vi har jo jobbet som sånn at vi sender inn søknader der vi antingen er søknadsinnsendere eller at vi tar del i prosjektene. Det forskjellige måter som vi opererer på i Tis Norway. Og sen har vi et fagwebinar med smart og bærekraftig logistikk flytt sammen med SAMS Norway der vi ser på helhetlige løsninger. Og der er også det at det er viktig med deres innspill for det ser vi fra industriperspektivet og hele verdikjeden. Så det er forskjellige fagwebinarer som vi dykker inn i med en og en halv time, og der ønsker vi gjerne deres innspill, og gjør det samme med dere også, hvis og dersom det skulle finnes behov. Med det så avslutter vi der. Ikke det å komme inn, der så jeg det hadde kommet inn. Jeg har litt utfordringer med min chat i dag med Teams. Men her har jeg kommet inn et spørsmål nå. Kan dere kort kommentere behov for fysisk datacenter kapasitet i Norge versus bruk av tjenester? Det er et relativt stort spørsmål, men jeg tror kanskje vi kan få kort kommentert Tore eller Lars. Gunnar? Ja, hvis jeg skal svare, jeg var litt usikker når det gjelder det her er jo et spørsmål i forhold til stordata da, og det er klart at det er jo noe som vi har nått, hvis vi tenker på oppskalering, så er det jo her noe som vi må finne ut mer av, for vi må jo, det blir jo store datamengder, i hvert fall på det punktsydataen, og et mest mulig detaljert punktsyd, så blir det store datamengder. Så det er på en måte noe vi må løse litt. Ja, han spesifiserte ja, noe han tenkte, ja, det var når du så det. Ja, tenker mer på latency, spesielt for 5G og Edge da. Men da ser jeg jo at vi har jo hatt et seminar med Statens vegvesen her i september, hvor vi gikk inn litt på det med data, stordata
på hantering av det. Men Lars Gunnar, du kom inn med ditt bilde. Ser det ut som at du også ønsker å kommentere noen ting der kort, eller? Ja, altså jeg bare tenker på dette med når man snakker om 5G og Edge, da, så er det jo definitivt et behov med den type digital infrastruktur for å nyttiggjøre seg all den dataene. Og hvis man begynner å se på tiden det tar å flytte data fysisk, uansett hvor store mengder, fra en del av kontinentet til en annen plass, så sier det seg selv at vi kan ikke sitte og vente i flere millisekunder på data som kommer fra et eller annet datasenter et annet sted i verden, når man driver med samtidsoperasjoner i trafikken. Så det gir seg selv at man må ha tilgjengelig data nærme kjøretøyene. Veldig bra. Ja, vi har også sett på å faktisk gå inn på det her med 5G og har snakket sammen med Statens vegvesen om et eget webinar litt der. Så det er jo noen ting som, hvis det er flere av som har interesse å se på, og så har vi faktisk hatt prat med Finland som allerede har gått inn på 6G. Og de har jo et eget fakultet for det på Universitetet i Uleåborg. Så det kunne være litt interessant å høre litt mer av hvor langt de har kommet, og hvor da, til eksempel, som Lars Gunnar også nevnte tidligere, Nkom er med i dette. Veldig bra. Hjertelig takk til Reidun, Tore, Lars Gunnar og Trond. Og hjertelig takk til kommentarer, til feedback. Vi deler dette opptaket og presentasjonene på vår webside, så de blir lastet opp i morgen. Så da får dere tilgang til de. Veldig bra. Da takker vi for i dag, og så får dere ha en fortsatt fin dag.